Hei, og velkommen til en mukbang på min kanal. Yay. Dette blir kanskje en jævlig rar mukbang, fordi jeg vet ikke, jeg har lagd min egen kyllingsalat. Jeg vet ikke, jeg har bare laget den selv, jeg orket ikke å kjøpe noe. Jeg hadde egentlig filmet denne videoen fra før, men jeg har problemer med de nye minnekortene mine. Skulle ikke trodde det, hæ? Men, faen, den var jævlig god. Missing someone, missing someone. Velkommen til min kanal i 2020. Herregud, jeg har jo som sagt vært syk nå i sykt mange uker. Jeg har vært syk i snart en måned i strekk med feber, og det er nok influensa. Jeg vet ikke, men det er derfor jeg ikke har fått lastet opp noe etter jul. Men på en måte så var det også litt deilig med en slags pause etter vlogmas. Fordi den vlogmasen jeg gjorde i år, jeg har aldri noen gang gjennomført det så bra som jeg gjorde i år, føler jeg. Da var det veldig deilig å bare være ferdig med det, på en måte. Og så endelig bare sånn, nå trenger jeg ikke vlogmas mer, fordi det er jo ikke noe gøy å redigere en vlog hver dag, for det er ikke alltid det skjer noe, og da er det jo dritkjedelig å redigere den. Men, oi, nå sitter jeg i hvert fall her, og jeg tenkte å ha mukbang mens jeg svarer på lite frågor, fordi, jeg vet ikke, det gikk ut av helvete med den andre videoen, da hadde jeg fullt setup med det svære kamera, og det svære kamera og alt, men jeg kjenner at nei. Men jeg må filme det på nytt, så gidder jeg ikke å sette det opp, og jeg tror dere kanskje liker litt mer laidback, jeg har ikke perling, jeg gjør det i hvert fall, men ja. Det kommer til å bli jævlig mye smatting. Jeg er ikke vant til å ha mukbang, og det ser jo ikke så veldig delikat ut at jeg sitter og spiser kyllingsalat jeg mekker selv. Men det er jævlig godt, og det er bra for meg. Etter alt rive. Første spørsmål. Har tanken om å gjøre puppene større enn noe jeg streipet deg? Hva faen? Liker du ikke myggstikkene mine? Eller hva liksom skjer? Nei. Helt ærlig, så har jeg aldri tenkt på å ta silikon. Jeg har jo tenkt på det, men det har jo ikke vært sånn realistisk tanke. Det har jo bare vært sånn, hvordan hadde jeg sett ut med silikon? Og så tuller man litt, og så tenker man det. Og så har jeg aldri vurdert å ta det. Jeg har bare tenkt litt sånn, hvordan kommer jeg til å se ut med pupper? Men nå, jeg har ikke lyst til å ta silikon, jeg kommer heller nok aldri til å gjøre det. Fordi jeg er ikke den typen, jeg er mer guttjent, og jeg driter liksom i litt det der om jeg har svære pupper eller ikke. Og jeg føler at hvis jeg hadde hatt silikon, så hadde jeg liksom, det hadde ikke vært meg. Hva faen, skal jeg sitte og bry meg om at jeg ikke har store pupper? Vi er forskjellige. Hva er dine nyttårsforsetter slash mål for 2020? Jeg har egentlig ikke så veldig mye nyttårsforsetter, for jeg har aldri liksom bryt meg noe særlig om nyttårsforsetter, fordi at jeg blir så sykt skuffet hvis ikke det skjer. Jeg har så sulten, sorry, jeg spiser så fort. Men et forsett er jo egentlig bare det å behandle folk rundt meg bra, vise de jeg er glad i at jeg er glad i de, sette pris på ting, jobbe med YouTube, kanskje gi litt mer tilbake, bare være et bedre menneske. Jeg har bare lyst til det, å være et bra menneske som folk liker, og være forbilde, jeg vet ikke, bare være en bra versjon av meg selv, og jeg føler at det er bra nok. Man trenger ikke å ha svære mål om å bli tynn, eller gå ned så mange kilo, det er sånn, aldri fuckings i livet, ikke drikke av sånne ting, det er sånn usynt for meg da. Har du noen store prosjekter fremover? Og ja, jeg har det, men du kan ikke se noe ting, for det er hemmelig. Jeg har det, og det er dritgøy, og dritsjukt, og svært, men jeg kan ikke snakke noe om det, enda. Og så fort jeg kan snakke om det, så kommer jeg til å si det til dere, og nei, det kommer til å bli helt sjukt, og jeg gleder meg så sykt, fordi det her er noe av det. Liksom, jeg har ønsket å gjøre det her så lenge. Det kommer til å være så amazing, så sjukt, så spennende, så ja, det her er et av de prosjektene jeg har liksom hatt lyst til å gjøre så lenge. Jeg kan ikke forklare nok hvor sjukt det er, og jeg vet at det er dritirriterende for dere som ikke får vite hva det er enda. Og jeg beklager, men det er bare å holde seg fast i stolen og vente og se. Og om det er noen andre enn det, det vet jeg liksom ikke helt enda, fordi at jeg vet ikke om det blir noe av, selv om man på en måte har vært i en tur og sånt, du vet. Hva angrer du mest på at du gjorde i 2019, og hva er du mest glad for? Vet du hva, jeg angrer ikke på noen ting, for jeg tenker at hvis det er noe jeg har gjort som liksom, ja, hvis det er noe jeg har gjort som jeg liksom angrer på der og da, så tenker jeg heller bare at, ja, ja, men nå har jeg lært, nå kan det være en erfaring, og nå vet jeg at jeg ikke vil gjøre det igjen. Så jeg vil egentlig ikke angre på ting, det er sånn, det er bedre å angre på noe du har gjort enn noe du ikke har gjort.
Det jeg er mest glad for, det jeg er mest glad for er egentlig det at jeg bare har kommet meg til Oslo og blitt ordentlig kjent med YouTube-gjengen. Og jeg setter så stor pris på det, fordi fy faen, ja ok, jeg angrer kanskje på at jeg ikke har fått ut fingeren før da, og kommet meg til Oslo og bare blitt med i den gjengen. Vi har liksom blitt en skikkelig god gjeng, og det er, jeg setter så stor pris på de folka jeg har blitt kjent med, og det er bare så hyggelig miljø, og jeg bare elsker alle sammen, og vi har blitt en skikkelig venninne-gjeng også. Nei, jeg vet ikke, liksom jeg har sett at det er sykt mange spørsmål sånn, hvordan er egentlig det norske YouTube-miljøet, og jeg synes det er dritbra, ja. Jeg kan jo ikke liksom snakke for de menneskene jeg ikke henger med, eller de menneskene jeg ikke er i en, hva skal jeg si, gjeng med. Fordi ja, selvfølgelig, alle er YouTuber, men det er ikke alle som henger like mye sammen. Som regel, det danner seg gjenger, og sånn er det bare. Fordi alle er ikke like, ja, alle klikker ikke like bra sammen, og sånn er det bare. Altså, det jeg angrer mest på er at jeg ikke, liksom, turte å bli ordentlig kjent med YouTube, spesielt jentene da. Jeg har jo kjent masse gutte-youtubere, men jeg har liksom bare holdt meg til guttene da. Det er, jeg er skikkelig glad for det, fordi fy faen, jeg har fått venninne på livet, det er helt sykt. You know who you are, PK! Har ensomhet vært en av grunnen til at du ikke har følt dine egne følelser i 2019? Nei, jeg vil egentlig ikke si det. Fordi jeg er introvert, ikke sant? Som betyr at jeg må, jeg trenger alenetid, jeg trenger tid å slappe av på. Jeg blir veldig fort sliten hvis det er masse folk rundt meg. Det kommer helt an på type menneskene da. Men hvis det er masse folk, masse prating, masse tjohei, så blir jeg ekstremt sliten, og da må jeg være alene for å slappe av. Så jeg vil ikke si at ensomhet har gjort noe. Det har bare lært meg liksom leve litt mer, hva skal jeg si, voksent. Fordi det er jo helt annet nå som veninner og venner har flyttet til Oslo, eller Bergen, eller ja, hvor hjem. Så er det jo litt ensom, for da kan jeg ikke bare finne på noe med noen når jeg vil, på en måte. Jeg må si en ting, og det jeg liksom bare vil få sagt det, fordi at det er liksom, ja, det er litt kjedelig å bo alene og liksom ikke ha noen venner her, men jeg har lagt merke til at det har vært veldig mange som har sendt meg meldinger som er fra Tønsberg, Sandefjord, området her da, som liksom spør om å bli venner, eller sier at dem også er ensom og liksom vil på en måte arrangere et vennskap. Det høres veldig feil ut når jeg sier det på den måten, men det er sånn jeg føler. Og jeg vil bare si at jeg kommer ikke til å mest sannsynlig svare, fordi jeg er dritredd for sånt. Jeg er ikke komfortabel med å arrangere et vennskap, jeg er ikke komfortabel med å liksom bli kjent med folk over nett, liksom bli venner derfra, møtes. Jeg tør ikke det, jeg synes det er kjempeukomfortabelt, og jeg er en av de som synes det er best om man liksom bare blir kjent naturlig, som mellom venner eller på en fest, eller du vet. Hvis du har sendt meg en melding og har liksom lurt på noe i den duren, så er det grunnen til at jeg ikke har svart. Det er bare fordi at jeg synes det ikke er komfortabelt i det hele tatt, og det er bare sånn jeg er, og det kan høres ut som at jeg er mega bitch, men jeg synes bare sånn at det er ukomfortabelt, og da må man bare akseptere det, egentlig. Jeg vil bare hoppe inn og si, fordi det høres jo jævlig feil ut når jeg sier det her. Fordi det er sånn, jeg er fullt klar over at de som har sendt melding bare vil være hyggelig og inkludere og liksom gjøre noe hyggelig og liksom være hyggelig med hverandre. Og jeg synes ikke at det er frekt eller noe sånt, det må dere ikke tro. Det er bare det at jeg er ikke den personen som synes det er komfortabelt da. Og det er bare sånn jeg er. Jeg synes det er mer kleint og ukomfortabelt og skummelt og sånt. Og det er bare sånn jeg er, så jeg kan liksom ikke så veldig mye for det. Jeg burde kanskje utfordre meg selv, ja, men jeg vil ikke sette meg i situasjoner hvor jeg føler at jeg kommer til å grue meg og kommer til å være helt jævlig inni meg før. Ja, nei, jeg håper du forstår det. Men jeg synes ikke at ensomhet er ikke en av grunnen til at jeg ikke har følt noen følelser i 2019. Fordi sånn har det alltid vært. Jeg har bodd alene i over 2 år. Og det går fint, liksom. Gikk 2019 YouTube-året som planlagt? Jeg har jo ikke planlagt noe. Jeg liker ikke å planlegge så veldig, for da kan jeg bli skuffet av. Jeg synes året gikk dritbra. Alt liksom har gått bra, gått på skinner, fått muligheter. Jeg synes egentlig året har vært helt greit med YouTube. Ikke noe sånn, wow! Sånn. Ja, fordi YouTube-kanalen min har på en måte vokst med meg i alder, så det har blitt veldig sånn deilig at jeg på en måte kan snakke om ting som interesserer meg da. Fordi jeg kan jo ikke være 16 år for alltid, som jeg har sagt ekstremt mange ganger. Så at jeg skal sitte og leke med slim er bare helt uinteressant for meg nå. Så jeg har liksom begynt å snakke om ting som ungdom og unge og kanskje voksne også synes er interessant. Og det synes jeg er mer, det tilfredsstiller meg mer at jeg snakker om ting jeg faktisk liker enn at jeg da skulle drive med sminkevideoer. Og sånn som jeg på en måte personlig synes er kjedelig å se på. Jeg føler jeg har blitt mer åpen på YouTube, føler kanalen har blitt mer ærlig. Den har på en måte blitt den babyen jeg skulle ønske. Ja, jeg alltid hadde. Kanalen min er den babyen jeg er jævlig fornøyd med, og jeg synes den har blitt akkurat det jeg skulle ønske. Jeg sitter jo grinig nå i 2 timer nesten fordi at minnekortet ikke funket, men jeg tror denne videoen blir bedre.
Hva var det beste slags verste som skjedde i 2019? Som sagt, da kan jeg ikke svare på det, fordi at jeg har ikke følt så veldig mye følelser. Da liksom, når folk spør sånn, hva er det beste som skjedde i 2019? Så er jeg da, hva faen har jeg gjort i år egentlig? Jeg er veldig fornøyd med Bali-turen jeg hadde. Det var en... Hva skal jeg si, en opplevelse, å liksom oppleve et annet land. Og jeg har også vært i USA, det har også vært deilig. Altså, de feriene synes jeg kanskje er det beste da, hvis jeg skal liksom pointe ut noe. Det verste er all den dritten jeg har gått gjennom, all den dritten jeg har tatt opp igjen. Jeg vet ikke, jeg kutter ut. Jeg har blitt flink til å ta opp ting. Og ikke være bisha til folk. Det har bare vært jævlig med alt det drittet som har skjedd i år da. Møkk som jeg har dratt opp fra 2000 never og snakket om. Det har vært mye dritt i år, og jeg kan ærlig si det med hånden på hjertet. Fordi det har vært mye dritt, og det er liksom så jeg har aldri sagt at et år har vært dritt. Men personlig synes at 2019 ikke har vært noe for meg. Men jeg tar med meg erfaringer inn i 2020, og det er i hvert fall noe. Joiner du 2020 med et fokus på self-love og sette seg selv og helse først? Yes, bitch, I do! Det er det jeg står mest for nå, og det er det jeg har vært flinkest på i slutten av 2019 også. Ta vare på meg selv. Sette meg selv først noen ganger, for det har jeg vært veldig dårlig på før. Både gutter og jenter og alt. Jeg vet ikke, jeg føler bare at jeg har vært flink til det. Jeg blir flinkere til å ta opp konflikter, si ifra når ting ikke er greit. Kommer du til å kutte kjøtt i 2020? Altså, jeg sitter her og spiser en kyllingsalat, så nei. Jeg synes det er flott at folk velger å spise mer vegansk, eller vegetariansk, eller bare... Vegetariansk, jeg vet ikke. Men jeg personlig kommer ikke til å kutte det ut. Jeg har kuttet ned, og det er jo ingen hemmelighet. Jeg har sagt masse at jeg kjøper masse havreprodukter, og jeg kjøper masse sojaprodukter, altså veganske produkter i stedet for kjøtt mange ganger, ellers så dropper jeg kjøtt. Men jeg kommer ikke til å kutte det ut, på grunn av at jeg er oppvokst med at det er helt normalt, og da kommer det til å være helt normalt i mitt hode, uansett hva folk kommer til å si. Og det er liksom, det er helt greit for meg at dere som ikke spiser kjøtt, ikke spiser kjøtt. Jeg har ikke noe mot det, jeg synes det er fint. Er du sjalu nå som Brandula har fått seg kjæreste? Dette er et spørsmål som jeg har fått sykt mye i det siste. Jeg har sett sykt mange kommentarer på det her, både på TikTok og på Instagram og YouTube og alt. Så jeg skal endelig gi mitt svar. Nei, absolutt ikke. Nå er det snart et år siden Sander, det er vel et år siden, jeg husker ikke, siden Sander og jeg lagde er kjæresten til Randulle i 24 timer. Og i den videoen så sa vi på slutten at vi ikke er noe annet enn venner. Det har gått et år med kommentarer og spørsmål fortsatt. Jeg skjønner ikke hvorfor dere bare ikke kan ta et svar for et svar. Det er sånn, det er helt greit at dere trodde det. Det er helt greit at vi kanskje hypet opp da at dere skulle tro noe. Men når vi da sier at vi ikke er det, så trenger man ikke å spørre mer. Og jeg synes det er bare veldig sånn barnslig. Fordi nå som Sandra har fått seg en kjæreste, og hun kan sitte og lese deres kommentarer, eller folks kommentarer hvor de skriver Amalie, er du sjalu? Er du sammen med Amalie? Amalie, er du passet sammen? Det er sånn, hallo! Virkeligheten kaller han har fått seg en kjæreste. Det er ikke noe vits å drive og holde på sånn. Og tenk på hun. Tenk på kjæresten også, akkurat som sitter og leser i kommentarene. Jeg hadde ikke vært fornøyd hvis jeg var hun. Sandra, jeg hang mye en periode, og ja, vi ble ekstremt gode venner. Jeg er veldig glad i ham, men vi har aldri vært noe mer enn veldig gode venner. Jeg synes at man skal respektere det når man sier det. Jeg synes at, altså, nå som Sandra har fått en kjæreste, altså, hva da? Når skjedde det, liksom? Så synes jeg at vi kan bare respektere det. Og jeg har hilst på hun, og hun er kjempesøt, kjempepen, kjempevakker, altså... Nusselig skjei. Sander, du fikk deg noe bra. Ta vare på den sommerfuglen der. Det er det jeg har å si om det. Har du noen gang hatt kjærlighetssorg? Ja, jeg har hatt kjærlighetssorg som faen, og det var noe nylig, holdt jeg på å si. Jeg har hatt en kjæreste i 2 år. Men jeg var 16 til jeg var 18. Men jeg hadde ikke noe kjærlighetssorg da, fordi jeg på en måte tok sorgene litt på forskudd og sørga i forholdet. Og når jeg da slo opp, så var det ikke så ille for meg, fordi jeg var så klar på det jeg skulle. I 2018, fra russetida til høsten, et halvt år til et år, ble jeg veldig, jeg vet ikke, jeg ble veldig forelsket i en gutt, og fikk veldig mye følelser, og jeg trodde det skulle bli noe mer, og så hvilka, han følte ikke samme. Jeg vet da faen, ja. Det var veldig mye som skjedde der. Vi var ish sammen, men vi var ikke sammen dritlenge. Mange måneder. Og jeg bare falt pladask, jeg ble sinnssykt forelsket. Og det er en lang historie mellom han og meg, men jeg ble i hvert fall dritsåret fordi det ikke ble noe mer, og masse annet. Så etter det så har jeg bare blitt, jeg vet ikke, jeg har jobbet med den. Jeg ville ikke egentlig gi han, på en måte. Jeg har ikke lyst at han skal vite at jeg har hatt kjærlighetssorg for han så lenge. Fordi jeg føler ikke han fortjener det. Men samtidig så har jeg ikke lyst til å ha kjærlighetssorg, liksom. Men jeg vil si at jeg liksom har dealet med kjærlighetssorg nå i... Jeg jobber fortsatt med det, liksom. Jeg synes fortsatt det er kjipt. Det har gått over et år. Det er jævlig sykt. Jeg...
greier ikke å forklare det engang. Jeg har alltid vært en sånn der som har, hvis jeg blir såret, så er jeg sånn, ja ja, men det kommer en ny dag i morgen, og så jobber vi da. Jobber vi med det da. Jeg har alltid jobbet fremover, jeg har aldri liksom vært så lei meg over en gutt før i hele mitt liv. Det var bare skikkelig vanskelig å komme seg opp igjen, for å være ærlig. Og så skjedde det jo mye møkk ved siden av i tillegg, etter at vi liksom var ferdige, og det er ikke hans feil at jeg fikk følelser for han. Whatsoever, men for jeg var ikke ærlig om at jeg hadde det en gang. Fordi jeg var redd for at vi måtte slutte å være med hverandre hvis jeg sa det. Og han ikke følte det samme. Men det er fortsatt vondt for det. Og det har vært vondt veldig lenge nå. Ja, nå etter siden så har jeg kommet meg veldig over det, egentlig. Jeg er veldig ferdig med det, men det er bare konsekvensene av å bli såret og sitter igjen, at jeg tør ikke å snakke med noen. Gutter, det er sånn, når gutter kommer bort på byen, æsj nei, jeg er ikke interessert. Send en melding på Tinder, det er gøy en time, og så er jeg sånn, æsj nei, ikke interessert. Jeg gir ingen en sjanse. Sykt kresen, og jeg har alt for høy standard, jeg vet ikke, men jeg tror egentlig ikke det er det heller, det er bare det at jeg ikke tør, fordi jeg er ikke komfortabel med det, og jeg er dritredd inni meg. Det er bare en sånn stopper inni meg som sier, nei, du skal ikke flørte med noen gutter i dag. Du skal ikke snakke med noen, du skal ikke møte noen, for du tør ikke. Det er jævlig rart, men det er liksom, det er kanskje derfor 2019 også har vært vanskelig, for det har vært mye nye følelser. Men ja, nok om det, herregud, vi tok på snorkel og stakk. Ja, hvordan gikk planen om å holde seg unna bad boys i 2019? For å være ærlig, så gikk det jævlig bra, fordi at i år så har det ikke nesten vært en dritt med gutter i mitt liv, som har vært ekstremt deilig. Altså, jeg har jo ikke vært jomfru i hele 2019, men det har liksom bare vært ting som ikke betyr så mye. Det har bare vært sånn gøy, og så fokusert mest på meg selv, som har vært dritting. Ja, hvertfall. Nå er jeg så å si ferdig, jeg orker ikke mer. Og spørsmålene er også ferdig. Så jeg håper dere likte videoen. Jeg vet ikke, jeg føler meg jævlig rar, men det er fordi jeg fortsatt har feber, og jeg er fortsatt fjern, og jeg skjønner liksom ikke helt hvor jeg er igjen. Og det kan hende denne videoen her ble dritkjedelig, men sånn får det bare bli, ass, for jeg orker ikke noe annet. Jeg må ha ut video nå. Så tusen takk hvertfall for at dere så på videoen, og hvis ikke du har abonnert, så må du gjøre det, ass. Hva faen driver du med, liksom? Trykk på den abonner-knappen her nå, hvis ikke sånn. Nei, ja. Trykk på den bjella, da kan du få med deg, eller da får du varsel hver gang jeg laster opp, og da er du med i Olsen Band. Så snakkes vi egentlig i neste video. Kjør outro! Bye! Listen to